Ein dagen fortalte himmelen Mumi-familien om en gullfisk. Og Mumi helt seg nesten suttjan fyrir seg og får beina veina drøym om at suttjan er verilegan. Appe må fortalte meg om mamma som jeg sier han. Men har du aldri sett han sjálvur? Her er ikke tjaura frøyngur, og han viser seg bare under særlige omstøvun. Alt skal passa sammen. Hvordan ta? Først og fremst skal det være ta i sommar om å være hest. Som nu? Og det skal være 17 person etter kraftregnel. Hatt er lova fløkt. Og så må det være stille. Ikke så mye som 8 fleir. Det må jeg sige. Og så var 8 træt helt oppe. Du skulle være stekheppen for å få eie og han. Ja, og for å komme nian av vattnet må vi først fære ivor fjærskotten og fjøtlene. Det teker minst 2 dyra kinka om de fjærskottene fjøtlene og heimater. Nei, ikke rettelig. Jeg vet en snikøte, det tek bare ein dag å fære tannvegen. Passa det, mammerkår? Ja, Har du nekran til å være sjálvur? ja, ein av fyr. Og kan du så ikke vise meg ved? Atla du å fære? Ja, jeg vil feien suttjanda gullfisken. Kanskje kan du klare å teka med en glubbe. Det er ikke bare som å si at jeg fengt han. Hvordan mener du? Jeg har hørt sånne klokere og sniltere enn så at han har lett seg fengt. Så mye mer spennende verda. Her står ensamadler. Snorskattet han spurte om hun ikke kunne slippe vi til vaskosegenter. Ønskjen annar. Luttla må jeg alltid. Skal snart ikke vi? Jo, han atlas reisende vi. Det hoksa jeg alltid. Og så må det være best at de ganger opp om fjallet. Hvor kunne vi ikke bare ødelføre etter disse snikgøttene? Tog hun gonger jøgna særlig skå. Jøgna heksaskåene. Hva hekser er? Ikke langer alltid. Men så kunne vi føre den veien. Her er ekvelja myrst og trølslet og avhonaligt. Jeg halte at vi skulle røyna snikgøttene. Oi, da var det det. Oi, oi, ja. God morgen. Orsaka du var svevne, mamrekor. Snorskatittan og luttlamoi er jo heldig skammer enn. Du var tulljobb, Jeg vakna da jeg drømte jeg fikk godfisken i klubben, og så sovna jeg til atter. Nå, skulle vi ikke fære? Nei, men skal vi ikke boje til snorskatittan og luttlamoi? Hette er ikke sunnendagsutførst nå til, og her trøtter vi av. Jeg vet ikke bo etter nøkron. Og så er det også en hatt lukka mykje, ha? Hva er det lukka mykje? Lukka moi. Når er du kommet til lukka moi, jeg halte det beste at du er her. Ha, så bittla du der inn, ha? Mumi? Kan du ikke kvika der jeg synder meir, ha? Som mauer. Hvor skulle det være sted så rævlig tolja? For jeg nå heima til deg, Sjåland. Jeg setter meg sniket da. Jo, men det er vel kanskje mørkt å heimle noen. Jeg fann jeg var ikke så kjøtt hjemme til å ta godfisker for å henge deilig klubben noen. Nei, hva du fengt hana fisken så leis utan vi er. Hva tog jeg kom vi? Du hørte hva hem og sier George nå det. Vi skulle være stek heppen om at vi har sutt i hele ferdagsfisken. Jeg hadde bare vi skulle ha penna tøttel. Hinn jeg var slarma at og ytterligere lokko. Tja, det kan vel være. Jeg skal nok fenga deg jatten i klubben. Hver for det mellan til Holmar nå? Hvor så lengt etter leksaskolen? Det teker gå 2 timer å genka. Til mumrekor,
Hvordan vant det så gengt og tjøkken og skauen? Lyka langt. Alvara? Og så høyt viser jeg at onker hekser langer? Ja. Ikke tog jeg ikke hekser, men Men sjálva dittje. hva skulle du gjøre? Fyrir tøyne var nekva. Hekser, man du? Sjálvande, hví heldur du annars skóren kallas heksaskóren? Sånn. Det bombesikre onker retter. Her er så hårst. Hva skal også det være fyrværen og ferdig hinveien? God morgon, hver Mumi. Han för att det är inte värst uppe. Jeg er en Gullfiskurin. Hej, du långt och glömt han. Ja, jeg kunne jo også hugsa meg over vi. Tror du var färdig hållt vid en nutjan parst? Jo, men hugsa der släppa suttjanda fisken som får hava seg. Det er vel godt tilfelle å skrive om. Lät och nu sutja vad händer. Ja, det er man neivan for etna stømna få han. Kanske 8 dagar vid färd vid korsene. Tja, ratt TV2. Jeg er ikke pura øya sør ta i fiskeskap områder. Men det går så gott att jag var mumrik vi. Är det honande? Hogstykken heksnar komna ratter. Blyset vet jag så svart. Lurst du nu? Vi kan gänga bænt at það fyrir mig alla tøyna, så villist du eins av lei. Som är det mist. Solen vinner ikke tjøkken til tattvaksne trøyene. Han drever av luften av. Hikk oss nek vi vinter der. Vinter måtte ikke være. Og det skulle regna fyrst. Ja, regn skulle det være, men det åtte ikke regna så langt. Nu dråpar. Skulle det vann? Gjør så vel. Takk for det. Det kom knapt litt alle, ja. Det var kjøtt for å slutte, oi. Og så varst du til? Det vet jeg bare. Det er så ringt. Nettopp. Skulle vi ikke bare fære oss skund okken, annars nå vet aldri til at det her vattnet her. Det er altså ikke vakt under som trøvnum. Skulle vi ikke bare fære vågjere? Er du så spent? Hva sier du, Mumrikur? Tja, det er dere bare for å gjøre. Det er jo dødsvått. Ja, vi må helt finne noen skøyl i at. Ja, men hver her lukka vått alla stenis. Hva skal du dra som trøye? Vet? Hva mus, når skal det da? Er så ikke et hus? Det ser det skyrves litt ut. Men herregud sier løy. Hallå? Hallå? Jeg har ikke snakket inn. Her er det neiva nekka bólanje. Hver man har boer mitt i skoen og pura åtsamatler. Det veit jeg vel, og det vita tid eisne. Men du Ja, sjølvande, en heks.
Vet om det ikke finner noen opptorskede froskar eller slanker i kroken. En grøyta, en sinter av eitre. Er hun ikke kostor? Om man blir ferdig å flå over henne. Hva er det her? Kommer det å gå ferdig ut? Her kom henne fra. Nej, la bli vi sån. Vi måste släppa gå ut igen. Släpp mig snart ska du där. Stinky? Hæ? Hello, Pajtekun. Nej, som din var benchen. Du skal ikke bytte der inn at jeg var benchefyr der. Jag hade varit närmast att snotta svimmat en hård mal i mig. Kom nu, se mig på det atlatekon. Och jag lunas fyra, hade var bara stått lätt. Her er det. Hej, vad är det Ibre? Se mig då nu! Hetta vattnet? Ja, Hver heldte fiskeren til? jeg vet ikke. Jeg har aldri bort i eia ved han. Udgjenten er det beste, og gullfiskurin kan komma hver løt og pura vekk. Säg du Gullfiskurin? Ja, en fisker och gottle och jag smär få honom i klubben. Han er omkrastans i døypen nån. Jeg sutter ikke en av eneste fisk. Helt du himmelberg med loppbocken. Nå, vi ser dere bare boja. Fyrre til at søttene får et ei og andre fisken til ives ikke ui. Som det där tapelig, är det kom lycka här hit efter en nejars fisk, ja? Jag har nog alla med få honom. Det har jag inte minne på. Du skvantler så i vattnet nån. Va? Nei, alvara! Er det for lykkende igjen at det vattnet? Så, jeg er sjunko. Jeg hei vært færre, vi hei bare ikke vært vakna og så sent. Jeg visste ikke du var så unger i sinnen. Ja, jeg snakkar alt ikke. Jeg vil se det av å vært å se at det er god fisken. Snart det var så pura vissre at han fikk Petra som gullfisken nån. Hvordan ta? Han er klopi og en spanna ber han høy møy. At det var kjempelig. Nå, hva mener du vi? Jeg hadde glemt å si at bøtten er ikke områdende om fisken. Himmel er oi var rett ut til han sier at det var ikke en og kvøre bare ei av gullfisken. Kanske åker du rätt i ham? Halt munn, vi er sånn stvattle noen. Hei, så stod han. Hva var han? Oi! Jeg sa at det sprakk, men jeg sa ikke om fiskeren var godle. Han var lengt bortere. Han sast ikke så vel til solene. Nettopp, og ditren sa slett ikke. Hei! Hikk her! Heller grei pletje, herr Ibre. Han kunne vi flåta, og så sikla vi ut av vattnet. Kom! Helt du han helt och något lån. Läkar halt at det sindra akvarien snodde. Farväl.
Alltså, hur ska du vara fiskemät att du har varit skräckt en dölker? Vicky, kan du hjälpa mig? Mitt till heter en Gullfiskur. Vi får ju väl mycket pengar för den. Var det ikke her av leit og såstans når skal det da? Det är alltid, men jag är inte helt viss ut. Är du helt viss att du såstan? Ja. Jag så giver över också. Nu hittar vi alt god førsina att. Gott husgått. Så är inte annat ger än att boja. Men den nyttar inte hit upp i loftet. Fiskar tar man väl hålla till här så lägga plantor vakta. Det var inte gå för. Mumi är tej för nu till fläkan. Ja, men teja så det börjar klua fisken. Jag som är foan. Men kusse var du att det åker längst ur fiskan och hade nu till köp som blickamäter. Hej! Först du han. Hyck här! Här är han! Vart här! Vad du säger? Nu tar vi späkade jag fram. Gott att det inte fiskar med över. Vi må helt kjøtt for å slippe oss sted om vi skulle nå heim og det var mist. Vet du vad jag vill vant dere noen nekv? Himlen säger ju att det var äckliga skjolta när jag såg den fisken. Jeg vant til korsen ved færa suttjan. Vekkri til viltar og årstunni gåa. Kanskje en ærfer. Stekka, Mumi korp. Sås då, Mumi? Og som han er stor her. Vi så han. Hurra! Vi så gullfisken, vi så gullfisken, vi så gullfisken. Hurra, vi då fänga gullfisken! Mumi! Mumi, vi då fängan! Vad är du penka? En gullfisk jag var där. Ha? Ja, men att vi hittas lädla kvar. Inte jag han är här. Skall hatta ätas för jag vill gullfiskurin? Men hade jag pula vanlig fiskor. Han får akkurat som en gullfisk tar fängan. Då började jag putta solen som pengarna glitrar som gott. Men du säger själv att det var en gullfiskor. Hur snart det? Skulle vi släppa så nejast helt med morsen nu? Hikk og seg glævra for svimjande sted. Men han var ju gullfisk för soan. Vi trykker der snart det. Nu fara vi heim.
Ta en tøy var fralien, så at du stikker jo snåtte for vi visste at fiskeren i tøyra du finner vet han ratte gullfiskeren. Men Mumi og tei ivast ikke ui at tei hadde sett han ratta gullfisken. Tan som oppe i himmelen hei sagt fra.